presentere til dere de tre irrigasjonssystemene fra AquaFlush. Nå er det sånn at vi har tre sett som er godkjent for refusjon. Og da er det jo fellesnevneren til alle de tre settene er at de er enkle å lære, brukervennlige og ikke minst skånsomme. Alle settene har et enkelt farge- og klikkkobling som medfører at man ikke trenger mye krefter for så å koble det sammen. Posen har et volym på 1,2 liter og har en temperaturmåler som gir en liten indikator på hvor varmt eller hvor kaldt vannet er. I tillegg så har settet en innebygd tilbakeslagsventil som vil si at skittent vann ikke spyles tilbake inn i systemet. Alt dette reduserer dermed risikoen for infeksjon eller skade på tarmen. A-serien er eneste mennesker med stomi, det vil si da tykktarmstomi eller barn som bruker irrigasjon. Alle tre settene så får du med deg et sett som varer i en måned. Fordelen også er at det kommer som et komplett sett, det vil si at du får med både glidemiddel og avfallsposer til etterbruk. Man kan også kjøpe en eske med 15 kroner separert dersom man irrigerer seg ofte. Dette også er godkjent for refusjon.